man må faktisk klype seg litt i armen. Det er et eventyr! Det er et eventyr! Vi tror jo egentlig vi ikke har sett det laget godt for ennå. Jeg hadde en veldig sånn intuisjon på at det var mulig å klatre til topps i mesterskapet. Og jeg tror det var det jeg hadde blant annet kjent på når jeg spilte hele høsten med Kathy Melua på Beijing også. For det var et eller annet som sa at vi ville ha mulig, men det var bare mulig. There are 9 million bicycles in Beijing. That's a fact. It's a thing we can't deny. Like the fact that I will love you till I die. Det startet jo bra. Første omgangen gikk jo fint, og ja, så var uhellet litt ute i andre omgang. Katja Nyberg på den andre siden. Dette her er nok den... Katja Nyberg får seg en smell i kne, det freser er inne der. Oksan, opp. Skal vi ikke ha noe tull. Katja Nyberg er en meget viktig spiller for Norge, og her har hun det voldt. Da visste jeg med en gang at det var ferdig, for ja, jeg har hatt noen kneskader før, og du vet når det er ille og når det ikke er det, så det var selvfølgelig trist, og ikke sånn jeg hadde tenkt at det skulle gå, men sånn gikk det. Det er veldig sårt når Katja sannsynligvis er ute av mesterskapet på grunn av kneskade. Det kaster en stor skygge over kampen, det gjør det absolutt. Kan du si hva som skjer med henne akkurat nå? Ja, nå er jeg hatt videre undersøkelser i vårt medisinske team, og jeg regner med at jeg får litt trøst fra Gro akkurat nå. Det var en kjempespesiell situasjon å være i. Innmari rart å sitte og tenke på det nå. Men der og da så tror jeg at jeg klarte i hvert fall å være sånn rimelig profesjonell i forhold til det. Samtidig som jeg selvfølgelig, når at kameraene ikke var på, var veldig lei meg på hennes vegne. Og selvfølgelig på lagets vegne. Men det er litt sånn det er å være håndballspiller. Det er tøft noen ganger, og kan ikke forutse hva som skjer. Og jeg håper jo at vi slipper å oppleve noe sånn denne gangen. Katja, hva kan du fortelle? Innside leddbånd, det er ja, i hvert fall delvis av, om ikke helt av, så jeg er ferdig nå. Hvor trist er det? Trist. Du har vært i denne situasjonen før, Katja. Dette skulle bli ditt og Norges mesterskap. Man går inn i en litt sånn syns synd på seg-boble, men ja, du er jo trist og lei deg. Du har trent hardt og mye for å komme med dit og sett for deg, drømt om hvordan det skal gå. Så blir det på 0,1 sekund bare absolutt det motsatte. Så. Men sånn er det i vår verden. Jeg har følt veldig med Katja, så klart. Og så er det jo med en gang liksom, hva skjer med laget vårt nå? Hvor mye påvirker det hele laget? Hvor mye tap er det? Og så er det sånn at du kan dvele litt med det, så må vi veldig kjapt over på hva gjør vi nå. Og det fikk jeg jo anledning til å bruke TV 2 på å melde Marianne klar. Det betyr at Marianne Rokne, hvis hun ser på oss og hører på oss nå, så må hun begynne å pakke bagen og komme hit så fort som mulig. Og det var. Hun kom fort. Jeg ble jo ikke ringt opp. Hun sa jo det på direkten i går på TV 2 at jeg skulle pakke bagen. Så det var jo da jeg begynte å lure om skal jeg pakke bagen. Så kan du si at Katja tok det veldig med fatning selv. Jeg synes hun var ikke noe sånn at hun syka seg ut eller var ekstremt deprimert. Og så bestemte jeg meg ganske kjapt at hvis det var sånn at Katja selv ønsket å være her, så hadde jeg tro på at det kunne være en bra situasjon for hun og for laget, sånn som det var akkurat da. Og det viste seg å være fulltreff både i forhold til resten av jentene, og ikke minst i forhold til det Katja bidro med under mesterskapet. Så alt i alt så kom vi veldig godt ut av det. Der og da så tror jeg det var et bra, klokt valg av Marit å la få lov å bli der. Det var ikke kanskje det jeg hadde forventet at Marit skulle si. Jeg er for det første veldig glad at jeg fikk bli der, for jeg skal
Det er jo hardt å bli sendt hjem og ferdig med det innen neste. Så jeg er glad for at jeg fikk bli der og være sammen med laget. Og sånn, og så, man har jo sett litt håndball opp gjennom året, så man ser jo noen ting som man kan dele med seg med de andre og med trenerne, så prøvde jeg å bidra med litt. Hun kan mye håndball, og så har Katja en veldig sånn humor. Det er ikke alltid at en oppdager det når en ser henne i konsentrasjon på banen, men masse kommentarer. Hun er morsom å ha i laget, og hun bidrar med alt det hele veien, i tillegg til den kompetansen hun kan i forhold til håndball. Så sier Marit at du er egentlig en person med masse humør og gags og morsomme kommentarer. Er det riktig? Nei. Det kjenner jeg ikke igjen. Neida, prøver å ikke ta ting så alvorlig. Det tror jeg er viktig. Altså, hun er en veldig privat person, og er ikke noe glad i media. Og føler seg ikke hjemme foran et kamera. Så det er vanskelig for folk som sitter hjemme i TV-stua si og blir kjent med henne, men jeg er jo enig i det. Det er mye humor. Jeg tok en øl, og så gikk alle av meg. Så, ja. Ok, 2 da. Jeg husker at jeg jobbet veldig før den kampen med at jeg hadde lyst til å være tøff i den kampen. Jeg hadde lyst til å vinne kampen, og jeg hadde lyst til å være sterkt delaktig. Jeg var ikke helt fornøyd med den kampen før omgangskampen, tror jeg, hvis jeg husker riktig. Sånn at jeg jobbet veldig med at nå skal jeg hjem og være klar. Der er Gro ute mot Gørbitz. Utvisning. Så Gro Hammerseng, er det hun som får den? Jeg kjenner jo ikke hun i det hele tatt sånn privat, og sannsynligvis er jo hun en kjempesøt jente. Men sånn håndballmessig når man er på banen, så er det noen du kniver litt ekstra med, og hun er en av de. Kanskje det er litt det der at hun kanskje har den der diva-stilen, med at jeg i hvert fall innimellom har tenkt at hun provoserer meg litt, det er måten å være på banen. Så vi kniver litt, men det er jo bare på banen å ha det jeg møtte her utenfor, så jeg er ganske sikker på at vi hadde sikkert klart å snakke fint om det. Marit Breivik og jentene er klar for ny semifinale. Sånn. Oi. Lunde inn til Hammerseng. Fantastisk innspill. Og Gro skårer for Norge. Hennes andre. Og der da. Nummer to går inn! Lunde, og så Kari Mette Jansen! Kari Mette Jansen fører Norge opp i 2!